Det var en deilig dag nok i Svalesjøen. Men Kristoffer tok støtt og stadig og dunket sparkstøtting over det opp i pungen. Musikkvideo, og dette kommer da til å bli en bakomfilm. Så, la ikke det lua så lenge, men så er det jo skikkelig. Ja, ok. Nå så er jeg og Kristoffer nesten like i klær nå. Den røde her, you know. Lille hår, you know. Rød, ikke lue, you know. Men vi leter til Kristoffer sin hua. Skal vi lese etter lua? Ja. Jeg vet ikke hvor den er. 44? Oi, det mange likes. Ha? Eller hva det for noe? Hearts, det jeg ser etter? Eller? Er det gøy? Hva må du se? Jeg ser etter det jeg har likt, kanskje. Jeg vet ikke hvordan man får satt ned temperaturen her. Sånn, vi har det jo på 30 grader. Ja, men det går fint, for det kommer til å bli iskaldt. Nei, det kommer ikke til å bli iskaldt. Det kommer til å bli 20 grader hvis jeg setter den på 20 grader. Men nå er jeg med altså i bilen, og vi skal til location. Jeg har lært at man egentlig ikke skal holde rattet sånn. Da fikk jeg alltid sjeft å kjøre før skolen. Are you ready? I am ready! Se på det fine været her, da! Det er jo nydelig. Som å være i landet Norge. Ganske fint, faktisk, men ekstremt kaldt. La oss kjøre fort. Ikke kjøre så fort. Gjør du med å kjøre etter fart? Ja, jeg går bak sånn i tilfelle dere dette nedi, så kan jeg rope til hjelp. Ja. Hater det! Det er kameramannen vår i dag. Ja. Hei. Det er Scott. Trenger du film til profesjonellt selskap, bryllup, slags begravelse, så ikke ring meg, for jeg driver ikke med sånt. Nei, ikke ring han. Nei. Da, her. Åh, det er så kaldt ut! Gjør det, en gang til! Han var også sammen. Ja, det er en gang til, Kristoffer. Gjør det. Dritfett, har du vært tomt så langt? Nei! Det så så kaldt ut! Men bare se på dette. Kan vi kikke kjapt på det? Går det an? Se på dette bildet her på slutten. Er dette siste film? Nei, Scott! Nå stjeler vi bilen til Kristoffer! Slutt! Hva er bremsen og hva er gassen igjen? Er det noe gir her? Sånn. Nei! Det er det verste. Du må holde... Du, hallo! Brekket er på, da. Det er litt treurig. Sånn. So long, sucker! Han er oppe i bakken der, ok. Ja, men... Han er helt jævlig. Du er kjempedårlig. Jeg er kjempedårlig, jeg er helt enig. Stopp! Ja, det traff nesten i øret. Og så, nå kom han. Han har vært det. Krister opp hodet. Ok. Hans idé! Det er så godt.
låst ut. Nei, kom inn, kom inn. Godt man tok av brekker. Nei, han gjør det. Kampestreker nei. Uten grenser. Sitter han ikke ordentlig? Nei, jeg har litt skrudd i denne lille skruen her. Så er det bare å få dreisen på sparksekkeren før vi kommer oss ut på vannet. Det er ytter i forhold til litt. Ja. Det er noe kruk i kardangen her foran, ser jeg så. Er den skudd ordentlig? Ja, det er bare å sitte på. Et taffer. Jeg tror ikke, ikke treff båten da. Vent litt. Ikke treff båten. Kjør på. Det kan du ødelegge den så veldig mye, men det er brukt sånn en halv gang i år eller noe. Jeg svingte unna båten. Ja, det var bra. Skal du mysse med de der slede... Slede? Hvor er de inne? Åh, jeg fikk så snø opp i skoen! Skal du slappe min her? Åh, kaldt! Så du ikke slappe min her? Åh, kom her. Det er noe sånt eller annet. Nei, det er ikke mye. Hei! Oi, oi, oi! Maltisen! Ok, nå er vi langt nok ute. Ok! Ok. Kameramann i full aksjon. Løfter ikke beina, så man tar ikke mulighet til å falle. Jeg ble så kald at jeg måtte bare springe til bil. Hvor bil? Der bil. Det er så kaldt. Helt ekstremt kaldt. Ja, jeg måtte bare inn i bilen, for det var iskaldt. Hendene mine er så kalde. Beina mine. Hendene mine blir aldri varm. Ikke noe muskel. Vi var et ungdomsvin. Veldig pent. Takk. Egen aroma følges ut som appell, og han ryddet som vannet for å lede mot kveld. Har du god stemning? Ja! Akuna Matara. På veien. Kjempegod stemning. Akuna Matara. Nå er vi på samme lokasjon som... Lokasjon? Lokasjon. Er det ikke det dette? Ja, ja. I alle fall i samme plass som Truls filmet sin inni hodet ditt. Og det var på den broa der. Det er riktig. Men jeg tenkte vi skulle filme på samme plass som han. Hvordan? Skal vi se. Jeg filmer fra nå. Klapp. Okay. Vær så god. 3, 2, 1. Altså, du skal se inn i kameraet samtidig, okay. Det er en helhet. Ja. Jeg var ikke synk. 3, 2, 1. Du må klappe mer, Victoria. Kalt! Kjempekalt! Kjempekalt! Kalt. Filmer du? Ja, det er sikkert. Det er kjempekalt. Det er behind the scenes, man. Nå holder vi på med siste puss på videoen, og i alle fall, hvis du har sett videoen, denne her kommer nok ut etter vi har postet musikkvideoen, så når du har sett videoen, kommenter gjerne hva du synes om han, og... Kommenter gjerne hva du synes om han, Bergen. Se hvor mye har vært på Subway. Er videoen sponset av Wish? Er den det? Skulle ønske min video for å sponset av Wish? Er din video også sponset av Spock? Spock er den beste jeg har på den. Prøv den ut. Håret mitt. Det er lille hår! Det er litt for litt. Ja.
Vet du hva? Det er mye bedre skøytevann på Arsa. Det er det, du kan ikke si det mot det. Ja. Så det er jo en liten damm. Ja, det var veldig litt. Så fint hår du har! Du har veldig fint hår! Vi gjorde en god gjerning! Hva da? Kristoffer er i byen. Jeg og Victoria er i byen. Midt i Oslo S. Midt i Oslo S. Midt i Oslo sentrum. Ja. Vi vil ikke ha fred. Vi vil ikke ha... Oi, se den hunden. Er det glatt? Hei. Hei. Han bruker refleks. Så søt. Jeg vet ikke. Der var eieren. Ja, så glatt er det her. Det var så løy å ha det trynt der. Nå må du prøve å skli lenger i kuret. Skal jeg prøve å skli lenger? Ja. Du kom ikke langt nok. Jeg vant. Gikk det bra med hendene dine? Ja. Yay! Her er det glatt igjen. Å, det er nedoverbakke. Victoria! Helt ned til stagna. Ok. Ja. Nesten. Nei, nå står jo han og strør salt! Nei! Don't be so salty! Oh. Nidar, spons meg med Smash. Please. Jeg filmer med beina. Hallo? Oi, den rundt foten sånn. Ha! Ta-da! Nei, oh shit. Ups. Hud av steinsær. Eli, du har fet fantasi. Ellers, hva? Ja, ok, gjør det. Slå meg. Halla. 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 Husk å subbe på Victoria og kattekryp. Og her er et vindu. Nå skal vi ha luft, for det lukter litt mann her inne. Det lukter litt gaming her inne. Lukter Victoria her inne. Det er brunost her inne. Det er brunost som lukter. Det er navnet på United Influences. Så, hallo, hallo. Hallo, hallo. Det er siste dagen min i Oslo, og nå skal vi inn her. Må vi dinge på? Ja, og så må du stå foran det kamera der. Nei! Splay AS. Halla! Sånn! Splay Networks! Ta-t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 a! Splay Networks! Hallo! Hei! Veldig kul å si hei! Hallo! Hallo! Halleisen! Yeah, da sitter vi på McDonalds og koser oss, og vi har spist mat, og vi har drukket vann. Du drikker cola. Steffen drikker cola. Han er usunn. Det er vann. Det er vann. Why the fuck you lying? You always lying. Vi blir aldri. Aldri. Du får en nier, Victoria. En ny? Fordi jeg klorte deg? Veldig kos. Ops. Snap. Klor på deg. Takk. Nei, men kan ikke huske sånn. I'm loving it. Veldig godt vann på McDonald's. Det top-notch water on McDonald's.
Jeg vil ha ballong. Vær så god. Tusen takk. Ha det. Ha det. Nei. De ville ikke så ha det til meg. Kalt med snur. Helt jævlig kalt. Vekk fra meg. Kristoffer, jeg kommer. Jeg kommer, Kristoffer. Hva spyttet du? Isklump. Ok. Ballong! Altid når jeg sier hei til folk eller vinker til folk, så vinker de aldri tilbake inn, fordi de tror jeg er en creep. Min telefon ringer! Hold den. Hennes telefon ringer. Hvem kan det være? Det er sikkert hennes mor som har sett på musikkvideoen vi har postet. Hallo? Hei. Delte du av på Facebook? Steffen, hvordan er det å være kjæreste til Victoria? Jeg er ikke det. Du er kjæresten til Victoria. Nei. Du er kjæresten til Victoria. Det har jeg bestemt. Du har bestemt? Ja. Jeg er en fri mann. Gå og hold rundt Victoria, Steffen. Jo. Snakker du selv? Ja, men gjør det allikevel. Steffen, hvorfor gjør du ikke? Nei. Jeg liker ikke å holde rundt folk. Nå har akkurat vært kjæresten som er den rett og slett som har vært på play. Hvordan var jeg kjærestepar? Nei, det er dere som er kjæreste, men du vil ikke holde rundt dama den gang. Jeg er kaldt, altså, jeg skjelver. Han skjelver, stakker. Ta kamera. Nei, ikke ta ballongen min! Ta kamera. Jeg tar ballongen, så kan du ta ditt eget kamera. Ta kamera. Katakrip, ta kamera. Nei, hvorfor det? Du er så mye flinkere til å filme det jeg er. Ja, det... Det står sånn. Filmer du det sånn? Ja. Åh, så stille dress. Hva er kamera på? Mitt? Ja, for at du hadde litt bedre bilder av meg, jeg følte. Og det er da sikkert noe innstillingene på kameraet ditt, hører du? Jeg har det bare på video. Ja, men også. Victoria. Klarer du til Evenvik på toget? Hvor? Få se på innsiden, du har satt kameraet på Victoria. Victoria, få se på innsiden da. Nei, hvor er jeg? Du må slutte å filme. Da var jeg med på flyplassen i Stavanger, og jeg ventet på bagasje. Yeah, masse folk. Det var ganske masse folk. Mamma er ikke her. Where's my mommy? I miss my mommy. Da var jeg hjemme fra Oslo, eller Harestua. Jeg har hatt en sykt fin tur. Og har hatt det kjempegøy sammen med Kattekryp og med venner. Var på en liten YouTube-fest. Og jeg vet egentlig ikke hva jeg skal si, for nå er jeg kjempetrøtt. Klokka er 1:30. Wow, jeg er trøtt 1:30. What? Ja, jeg er i alle fall trøtt. Jeg tenkte jeg skulle legge meg og... Jeg setter meg ikke ned og redigerer i dag, fordi da setter jeg og redigerer hele natt, for det er ganske vanskelig å stoppe. Men i alle fall... I alle fall... Se den søte enhjørningbamsen jeg har fått. Oi. Se den søte enhjørningbamsen. Kjempestor. Veldig søt. Nå har jeg joinet Splay, og... Foreløpig veldig fornøyd med det. Jeg har ikke akkurat vært så mye inn i det helt ennå. Men jeg tror det blir veldig gøy å få tilsatt på folk og Isplay. Og folk og Isplay er veldig hyggelige. Jeg gleder meg veldig til å jobbe med deg fremover nå. Jeg gleder meg til å treffe nye folk. Og være sosial. Reise meg til Oslo. And yeah! Jeg håper dere liker... Jeg håper dere har sett musikkvideoen jeg og Kattekryp lagte sammen.
Videoen er på hans kanal. Jeg kommer til å linke hans kanal i slutten av denne videoen. Fordi han er ganske mye med på han, og vi har lagt musikkvideo, og dette jeg har filmet litt sånn bak kulissene. Jeg håper i alle fall dere likte vloggen min fra Oslo, skråstreg Hagerstua. Ja. What you saying, pony? Nå sitter jeg bare og sjekker litt snap før jeg legger meg, og så litt serie. Og så sover. Yes. I alle fall, sjekk ut musikkvideoen vår, og si hva du, om du likte videoen, eller om du likte sangen, eller om du ikke likte den. Du får ha din egen mening. Sette veldig stor pris på om du likte den. Husk å subscribe på min kanal, og husk å like videoen. Og kommentere gjerne hvis du har noe å kommentere. Jeg er trøtt, så peace!